Han tidligere fra Norge har altså vundet den samlede World Cup. Han kan sikre sig den gule trøje til ejendom i dag. God tilløbshastighed. Og han holder højden. Men han får ikke helt længden med. Så umiddelbart så slår han altså ikke Kamil Stork. Jeg tror heller ikke, han med 196 meter slår hverken Van der Mel eller Kudelka. Men det betyder altså, at han i forhold til sine point fra første runde kommer til at trække gevaldigt på de små 3,5 meter. Han har i hvert fald i forhold til Van der Mel. Ja, så siger Alexander Støckel der. Og den tredjeplads, han får altså Kudelka. Romøren som satte verdensrekord i denne bakken for 7 år siden. Og nedover, fantastisk opp av Romøren. Driver her en annen idrett enn det vi har sett det nå. Og tar ledelse. Dette var morsomt å se på for Bjørn Einar Romøren. Han får 17 av samtlige dommere. Han tråkker bra, tråkker rytmisk, tråkker fint. Han trives jo i plansa, så han har nok 221,5 meter. Fantastisk. Har hatt denne bakken i bakhodet i lang tid, og det at han ikke setter noe ordentlig nedslag nå, det er helt uinteressant. Han skulle bare ha et langt hopp, og det har hoppet veldig stabilt og veldig bra.